Men full sysselsetting, det mål for dere også, det ikke det? Full sysselsetting selvfølgelig et mål for alle. Men ikke for byråkrater. Vel, byråkrater forsøker å komme seg etter vår oppfatning ut i det produktive næringsliv, fordi vi må jo huske på at det vi lever av her i landet, det de som produserer varer og tjenester som kan selges. Dess flere vi flytter fra det produksjonslivet vårt, enten det jordbruk, fiske eller industri, inn i en administrativ stilling i det offentlige, dess verre blir det for samfunnet. Det blir en mindre kake som vi alle skal leve av. Lov og orden må det være. Ja, lov og orden må det være, og det er en av de tingene vi går inn for. Fordi vi har i vårt lokalvalgprogram nettopp sagt at vi er lei dullingen med forbrytere og pøbel. Og vi vil ha en skikkelig reaksjon, ja, slik at vi får litt sikkerhet i samfunnet igjen. Dere ser jo også at dere er opptatt av å opprettholde ro og orden i skolen, og at dere krever klare disiplinregler og mer myndighet til lærerne. Hvordan har dere tenkt dette i praksis? Bare gå tilbake til skolen når dere og jeg gikk på skolen. Da hadde man noen muligheter til å holde disiplin i klasserommet. Veldig mange av disse midlene er fratatt lærerne. Og vi vil gjerne... Spanskrør? Nei, da, nå må ikke dere overdrive igjen. Man bør jo ikke vri alt rundt, men det er visse ting som heter parade, kanskje bli satt på gangen, få litt melding hjem. Visse ting som virket tross alt når vi gikk på skolen. Og vi vil også at de som ikke har lyst til å fortsette i 8. og 9. år skal få lov til å slippe det hvis foreldre og lærere mener det er riktig. Dere sier også at det skal være adgang til å avskjedige lærere som driver politisk indoktrinering. Er dette noe problem i vår skole i dag? Jeg tror dessverre det er det, ja. Kan du vise til eksempler på det også? Det kan jeg ikke. Jeg har en som har anmeldt meg for dette forholdet og gått til søksmål. Vi får se hvordan den saken går. Uhjelp later ikke dere til å være noe særlig glad i Fremskrittspartiet. Det fremgår av programmet. Men så jeg i denne avisen deres at... Det foregår også fra hans stortingsvalgprogrammet. Vi har et lokalvalg, så vidt jeg har skjønt, og vi har et eget lokalvalgprogram som går på prinsipper i kommuneforvaltningen som gjelder hele landet. Skulle vi ikke kanskje kunne holde oss til det? Kan vi godt gjøre. Synes de at innvandrerne her i landet bør få stemmerett ved lokalvalg? Nei. Så de er uenige i dette som det er foreslått fra for eksempel en del andre små partier? Ja. Mener dere at de innvandrerne som er kommet inn, for eksempel Vietnamflyktninger, skal sendes ut av landet igjen? Nei, det har vi ikke sagt. Det vi har sagt og står på, det er at de som er kommet til landet som innvandrere, de må behandles mest mulig likt med nordmenn. Men de skal ikke ha særfordeler fremfor nordmenn, slik som de har på en rekke områder i dag. De skal ha opplæring i norsk, det er vi med på, men deretter, på samme måte som nordmenn som utvandret til Amerika, må de bli behandlet likt med nordmenn. Hvis de skal behandles likt med nordmenn, bør de ikke da også etter en tid botid her i landet kunne få stemmerett? Der har vi regler om statsborgerskap. Alle norske statsborgere skal, etter min oppfatning, ha stemmerett. Er de fornøyd med 1% oppslutning ved valget? Nei, det er jeg absolutt ikke. Hvor mye tror de at de får da? Vi har et mål på 2,5%. Jeg vil tippe at vi får 2,9. Da kommer vi tilbake til det på valgnatten. Takk til Carl I. Hagen.